Men det skal ikke spille noen rolle. Det som skal spille noen rolle er jo troen på demokratiet, troen på at systemet fungerer, troen på at man har mulighet til å påvirke. Og jeg blant de som mener at for eksempel helsepolitikk utvikles gjennom vedtak i partiene, gjennom vedtak på landsmøtene, gjennom arbeid i komiteene på Stortinget og gjennom regjeringen. Og min erfaring er at det er veldig gode muligheter for å få gjort noe hvis man kjenner de som tar beslutningene. Altså, man må være i regjering for å få drevet politikk i Norge.